Karl Hellevang Larsen, mine damer og herrer. Som dere kanskje ser, så nesen blitt ordinær. Det betyr at vi skal inn i et dyptpløyende intervju. Her kommer første gjest. Spill opp! Kling klong, pling plong, ladies and gentlemen, all rise for the king of radio and television, Steinar Sagen! Steinar Sagen, hjertelig velkommen. Du luktet utrolig godt. Gjør jeg det? Jeg hadde ikke tenkt at det skulle være det første jeg sa, og jeg hadde tenkt at det var kommet til å si til en dame en gang, men du luktet veldig godt. Det er veldig sexistisk av deg. Og... Ja, vet du, det beklager. Det er veldig herskete. Men du vet at vi tok jo nettopp av de nesene med sånn alkoholgreier, det kan jo hende. Nei, han lukter fantastisk godt. Du synes ikke det? Jo da, jeg trodde det var alkohol. Utrolig stas å ha deg her. Veldig hyggelig å være. Vi er store fans, du er sjefen i radiostasjonen. Det kan vi si. Er du sjef? Ja, jeg er vel egentlig det. Altså, jeg er programleder, vaktsjef, redaksjonsleder. Altså alle sånne titler man kan ha som mellomleder i NRK, det er jeg i radioresepsjonen. Kult. Ja, for i deres... Ja, gi han det. Dere har valgt å gå for at eldstemann er sjef. Her har vi liksom valgt å gå for at yngstemann er den, helt klart. Ja, veldig rart. Hvem er styreleder? Nei, ikke tenk på det. Nei, ikke selv programmet, sånn sett da. Men du, gratulerer så masse Lillehammer 3, akkurat i gang. Ja. Og ja, veldig gøy. Veldig bra. Og voldsomt så det går unna. Eksportert til 130 land. 130 land, ja. Er ikke det veldig voldsomt? Det er litt sånn uvirkelig. Jeg tenker ikke så mye på det. Men det er jo da solgt til 130 land. Og det er rart. Det føles rart. Jeg merker ikke noe til det når jeg går rundt i Oslo. Det er ingen som kaster seg etter meg eller vil ha autograf og sånn nevneverdig i hvert fall. Fra 130 land. Men bærer det preg av spillingen din, tenker du liksom at kanskje noen i Azerbaijan jeg tror akkurat det Azerbaijan er det ikke solgt til. Men har ikke vi et klipp? Vi har et klipp som er sjefen. Ja, vi har et klipp fra episode 5, tror jeg det. Vet du hva vi skal se? Ja, vi skal se en scene der min karakter, jeg gleder meg til å si dette, min karakter, han smugler noe kokain ufrivillig. Altså han ble tvunget til å smugle kokain fra Brasil til Norge. Og så takler han ikke det presset. Så det vi skal få se nå er løsningen på hvordan da han takler dette. La oss se på det. Helvete! Nei! Welcome accent. Sånn nå, siden det har jo caught fire i USA dette her, sant? Det er jo blitt ganske populært. Og du var nettopp i New York, så vidt vi forstod. Hvordan er det? La deg gå i fred på gaten i New York nå? Ja, jeg får gå i fred. Ja, det gjør jeg. Men jeg bruker jo briller, altså karakteren bruker ikke briller. Så det er litt sånn som Superman. Altså Superman er Superman når han ikke har på briller. Man tar på brillene, ingen kjenner han igjen. Så jeg har tenkt at det kanskje er det som er grunnen. Så dette er Clark Kent? Dette er mine... Og det vi så der var Superman. Det var Superman. Flott. Nei, men så det er ikke sånn at folk kommer løpende og skal ha sånn Lillehammer-guy? Det er, altså vi opplevde da vi holdt på med sesong 2, så var vi i New York og spilte inn. Og da var jeg og Trond Fause Arvåg blant annet, og Tommy, han proffen fra Døden på Oslo S, vi var på restaurant, og så er det en sånn servitør som sitter og prater på norsk selvfølgelig. Og så sier han sånn, oh my god, you guys, you sound just like the guys from Lillehammer. Have you seen it, Lillehammer? Og da sier jeg, Trond veldig sånn, han blir veldig lett begeistret, så han bare, it's us! We're the guys! We're the guys! We're in it!
Han kunne ikke fatte og begripe det. Wow, dette skjer faktisk. Ja, det er stas, det da. Men altså, jeg ser på i vanlige sånn, det som er vanlig TV-serie er jo at man gjerne har vært en stund, så blir man død, og så blir man skrevet ut. Man blir ikke død, men dør. Men du har jo klart kunststykket ikke bare ikke dø, men å få en enda større rolle. Hva er det du gjør riktig? Jeg merket nå i sesong 3 at jeg har fått hovedrollen, ikke sant? Ja, det har det. Og han der Little Steven har fått en veldig, veldig viktig birolle. Han er litt med. Jeg er litt mer med, kanskje, men det å bli skrevet ut og drept og sånn er jo selvfølgelig noe man frykter når man er med i en sånn serie, som er et eventyr å være med på. Men jeg tror løsningen på å ikke bli drept, altså at karakterene blir drept, er å være sånn hyggelig fyr på settet. Ikke være sånn som blander seg for mye inn i regi og sånn. I virkeligheten, ja. Altså når man er og spiller inn, så er det sånn, ikke vær en kjip fyr. Vær sånn trivelig og by litt grann på deg selv, men ikke for mye, og ikke bland deg inn i regien og sånn. Ikke vær en drittsekk, liksom. Det er ikke skuespillerferdighetene, det er det at du er en jovial type på sett. Jeg tror det. Ja. Jeg tror det. You know the Norwegian guy, he really sucks, but he brings good cakes to the set. Det er viktig, altså. Let's keep him. Ja. Jeg hørte faktisk Jeg snakket med tekstforfatteren til Lillehammer, som sa at folk har fått sparken der fordi de lukter for vondt. Nei. Jo. Ikke bli drept, men at det vil derfor du luktet så godt når du kom inn. Du var redd for å bli drept her i kveld. Han ble rett og slett redd for å drept. Du, vi skal hoppe videre til noe ganske annet, for dere to har vært ute på opptak uten meg. Hva har dere gjort? Vi fant ut at vi hadde noen sånne felles interesser fra barndommen. Vi likte begge to å gå på epleslang. Ja. Så vi tenkte vi skulle gå på slang igjen. Det har vi gjort. Det har vi gjort. Kjenner jeg dere to rett, så er ikke det epler som skal slanges. Nei da. Disse to kanaljene, altså epleslang er jo for barn. Så vi øppet entsene litt. Vi gikk på såkalt gourmetmatslang. Vi reiste opp på gourmetmat. Matslang, da. Gourmetmat. Vi gikk opp på store senter. Og vi skulle da prøve å rappe til oss maten til de som satt og spiste der. Taktikken var at en av oss var en slags decoy, altså avledet vedkommende, og så gikk den andre rundt på baksiden og tok maten. Enkelt og greit. Det er sørgelig. Her ser vi Vegard og Steinar på Storoslang.